Ja, da står vi utenfor Philadelphia-kirka her i Ålesund. Og vi skal ta oss en liten tur inn og se hva de driver på med her, og prate litt med lederen for ungdomsgruppa J2U. Ja, yeah. Bli med inn da! Ja, da står vi her med Bjørn Engelberg, og som er lederen for ungdomsgruppa J2U. Og aller først, hva er J2U for noe? J2U, det er ungdomsarbeidet her i Pinsekirka, inn på Moa. Det står for Jesus to you. Så her samler vi en gjeng med ungdommer hver eneste uke, og her er det sammen. Ja, hva dere gjør på da? Hva aktiviteter har dere å gjøre på? Ja, sånn gjennom uka, så altså, her er veldig mye som skjer da, her på huset. Her er konfirmantgruppe, her er øvelser, her er samling av forskjellige slag. Liksom storsamlinger da, som er lørdagen. Da samler vi liksom hele ungdomsblokken, og så har vi party utover kvelden. Så kanskje vi finner på noe etterpå sammen, stikker hjem til noen, ser en film, eller stikker på byen, kanskje deler ut gratis boller eller noe sånt. Det er jo alltid populært. Hva er aldersgruppa? Hvem som får lov å komme hit hos dere? Hovedmålgruppa er vel, ja, skal vi si, 9. til 3. kanskje. Men J2U har vi definert som fra 12 til 25 egentlig, så det er åpent veldig vidt da. Mm. Ja, Bjørn, hva som er planene fremover nå her? Fremover så skal vi ha en juleavslutning når det nærmer seg jula. Det er 15. desember på lørdagen. Og så er det litt sånn interne arrangement med nedarbeidet julebord og litt sånn feiring av nyttårsaften og litt den stilen. Og så begynner vi på igjen den første lørdagen, hva det blir, 6. januar? Ja, det er det på igjen med full trøkk. Så da er det utover hele vår festen, hele vår semesteret. Det blir bra. Tusen takk for at du kunne møte oss. Ja, ja.